Ta godt imot Roar Strand. Velkommen. Hyggelig at du kunne komme. Tusen takk. Du, om en uke så er det nøyaktig 20 år siden du debuterte for Rosenborg mot Sogndal. Nå har det blitt 600 kamper. Hvordan tenkte du at livet ditt skulle være når du debuterte den gangen for 20 år siden? Og nå har det blitt sånn omtrent som forventet? Nei, det har det ikke. Det har jo egentlig gått over all forventning og vært med på veldig mye bra. Så det setter jeg pris på. Du hadde jo da jubileum nå for ikke lenge siden, og det gikk jo ikke upåaktet enn. Blant annet så fikk jo Mini Jakobsen seg selv til å synge på direkten. Vi kan jo se på det. Zinedine Zidane, kaff skal vi med han. For vi har jo Roar Strand, han supermann. Hvordan blir du rørt i tårer av sånt? Nei, jeg har hørt Mini sunge før, så det en ja. Bane. Ja, jeg merket at jeg fikk lyst til å begynne å grine, men jeg litt usikker på hvorfor. Har det blitt mange Superman-pyjamaser? Har du fått noen da, i posten? Nei, jeg har ikke. Du har ikke? Ingen? Nei, faktisk ikke. Kjernen, skjerp dere. Her har dere en jobb å gjøre. Dere må jo få sendt av gårde noen Superman-effekter umiddelbart, før han blir super... ja, gamle mann. Det er jo ikke... det er jo ikke det samme. Du er jo blant de som fortsatt løper mest på banen. Du kan jo kalles en form for en Forrest Gump oppe på Lerkendal. Men etter denne sesongen her, så er det slutt. Stemmer det? Ja, det stemmer. Ja. Jeg har sagt det før, men det stemmer. Ja, du har sagt det før. Hvorfor stemmer det noe mer nå enn før? Nei, du føler vel at det en gang må ta slutt. Og ja. Både kropp og hode tenker vel mer og mer på den retningen. Hva er det du gleder deg mest til nå at det skal bli slutt? Er du ligge på liksom, sofaen og drikke pils og spise pizza, eller er du liksom... Det hørtes veldig godt ut det, da. Ja, det er kjempegodt. Ja. Jeg har prøvd det ja, hver eneste dag. Jeg synes det er helt nydelig. Men... men det kan jo gå mot et nytt seriemesterskap. Det hadde vært fantastisk å krone. Blir det seriegull på RBK i år? Vi har tippet ganske langt opp, så jeg har trua på at vi skal være med i toppen. Det er det. Ja. Men... seriegull, det er mye som skal klaffe. Hvor mange har det blitt hittil? Er det på deg? Er det 14? Ja, 14, ja. Ja. 15? Ja, det er jo... Men skulle dere da vinne i år, så blir det ny Champions League-kvalik. Og da har du altså tenkt å si nei til å være med og spille Champions League-kvalik? Ja, det blir ikke for et år etterpå igjen, ja. Så... Jo, men du ser at vi ikke helt tror på det her. Det må jo være gøy å spille Champions League. Ja, det er det, for all del. Det er mange som har drømt om det. Ja, jeg. Det har jo ikke blitt noe av. Du er jo den eneste RBK-spilleren som har spilt hver gang Rosenborg har vært i UEFA-cupen eller i Champions League, og der har du i tillegg, altså du har puttet en haug med mål. Hva er høydepunktet, synes du? Jeg synes det er vanskelig å peke på én ting. Det har vært så heldig jeg har vært med på mye. Men Arsenal hjemme, den var jo ganske Arsenal, bra. Arsenal, ja. Ja, den husker jeg. Jeg er jo Arsenal-fan, som du da kanskje vet. Jeg tror vi har det her, kan vi se det? Se der. Det er et innlegg, og det er et nydelig mål. Den feiringen din var ikke helt... Det var ikke planlagt. Nei, jeg husker at det var litt sånn skadefro. Ja, ja, det var et nydelig mål av Roar Strand, når han først går på klubben min, men at han går på trynet etterpå, det er helt greit, synes jeg. For det er vel 5-1-tap etterpå, men gjorde ikke det? Borte svarte var noe sånt. Det ble noe sånt, altså. Men du satt jo en støkk i overleggende spanjoler da du skårte mot Real på Lerkendal også. Det var vel i 97, det kan du se på det. Det må jo ha smakt ganske greit. Ja, det var en stor opplevelse det også. Her er jo minigod til og med. Det her må jo være 100 år siden. Og da feirer man på det viset der. Det der kan ikke ha vært lett. Å bære rundt på en val, det... Hvorfor ble det aldri noe proffliv i utlandet? Jeg vil si det. Det er vel hjemmekjær, tenker jeg. Ja. Så ble jeg pappa ganske tidlig, og vi valgte det trygge. Da. Ja. Ja. Du prøvde deg jo en sesong i Molde. Var ikke det at det var så kjipt å være i Molde at du bare fant at jeg må aldri reise fra Trondheim igjen? Det var ikke en sånn tanke? Nei, jeg hadde veldig fint i Molde. Ja. Så jeg fikk den jo ned i første versjon. Så... Ja, det gjorde du. Men... det var du god på. Ja.
Du er jo kjent som en veldig fair play-spillende mann. Sjeldent kort og lite bråk. Men det er en situasjon der du fikk gult kort etter å ha fått en ganske kraftig omgang av Martin Andresen. Vi kan jo se på det her. Her tar han tak i det. Og så gir han jo deg etter hvert kokos. Og så bryter han deg ned i bakken. Og det utrolige er at det er du som får gult kort. Hva var det som skjedde? Nei, jeg var vel kanskje litt kynisk der. Martin kom i stor fart, og det var bare jeg som var igjen. Han passerte meg, så han kom alene med keeper. Så jeg var vel litt ekkel og sprang rett inn. Men den brytingen der, nå synes jeg du er vel snill at du frikjenner Martin Andresen for den. Nei, han burde kanskje fått gult han også for den, ja. Men det er ferdig med den saken der. Du er ferdig? Ja, det... Det håper jeg jo. Det er jo en stund siden. Kunne jo blitt. Du, når det gjelder kjæreste Roar, så ble jeg litt satt ut når jeg så dette her i fjor sommer. Roar forelsket i treneren. Og det er jo Hamren som er trener, er det ikke det? Det er det nå. Ja, men det var ikke han det var snakk om. Nei. Nei, fordi du har blitt sammen med den fysiske treneren, Siri Marte Hollekim. Her ser vi Siri Marte er min nye kjæreste, og så nede i hjørnet så driver dere og lekeslåss litt. Var dette deres idé, eller var dette Se og Hørs idé? Du kan jo lure. Jeg tipper jo å se på det. Uansett, det er bedre enn å være oppe i det badekaret. Ja. Dere har klart å styre unna, altså. Du er den eneste RBK-spilleren med et eget sengesett. Har du et sånt hjemme? Nei, det er første gangen jeg ser det, faktisk. Du visste ikke at de selger. De selger faktisk sengesett med deg på. Så du er med på litt av hvert i de norske hjem, bare så du er klar over det. Du ble hentet fra RBK, nei, fra Nardo til RBK. Det var i 89 for den nette summa 100 000 kroner. Husker du hvor mye du tjente den første sesongen? Jeg tror det var 4 000 i måneden. Ja. Og det var, hvordan tenkte du på det den gangen? Var det bra, liksom? Jeg var veldig fornøyd å komme til klubben, og pengene kom bare som pluss. Du trengte kanskje ikke så veldig mye heller, og det, i hvert fall ikke, du brukte ikke så mye på jorderi. Det gjør du ikke nå heller. Det er mange andre fotballspillere som driver med det. Vi kan se litt på stilen du sverget til den gangen. Her har vi... Det er sikkert en hockeysvær som var på by. Nei da. Det var noe Glenn Madeiros på gang. Var han helt på den tiden? Nei, var ikke det. Han var ikke det. Det er godt å høre. Vi har et bilde av deg i aksjon et par år senere, og det er... Har du ikke lagt denne iPhone-en i seg helt enda? Du, samtlige av dine venner som vi har snakket med, de forteller at du alltid skal synge DDE E6 i festlig lag. Ok. Det. Og du har sunget sammen med DDE flere ganger? Ja, det har jeg kjent. Det begynte ganske tilfellig der, og da smittet det på seg. Da ville de ha meg opp uansett. Ja. Vi har et bilde, vi har et lite klipp herfra, når du avlaster Bjarne Brødbo. Du har hørt det bedre. Ja, Bjarne, tenker du på? Ja. Originalt? Ja. Ja, han er jo flink. Du, jeg har lyst til å ønske deg riktig lykke til med resten av sesongen. Bare dere kommer bak Vålinga, så er jeg toppfornøyd med hvordan dere skulle, kan dere gjerne komme på andre. Og du må gjerne score 20 mål, det gjør ingenting. Og så skal du få med en t-skjorte som takk for at du har stilt opp. Og det er bildet av deg da, som supermann. Og med teksten Zinedine Zidane, hva faen skal vi med han? For vi har jo Roar Strand, han er supermann. Thank you.